Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til nest siste episode her på julekalenderen. Episode 23, 23. desember. Da vil jeg ønske dere alle sammen en god vesle juleeftag. Jeg håper dagen fram til nå har vært super, og at alt har vært som forventet. Og at de kan ha store forhøpninger for morgendagen. Med tanke på juleeftan og gaver, og du som ikke tenker på gaver, så er det sikkert julemiddag og videre og videre. Så det håper jeg de kan alle se like mye frem til som jeg. Jeg gleder meg nå fryktelig, for jeg er den som gleder meg til, ja, samvær med familie og julemiddag og alt dette der. Det er liksom det jeg ser frem til da. Så, i dag tenkte jeg da at nå skal vi utnytte den der Scanian litt. Jeg drar og tenkte på mer pynting, men det er faktisk ikke mer vi kan gjøre. Jeg synes vi har pyntet fullkomment. Så det jeg tenkte vi skulle gjøre i dag, at vi skal reise til å hente Jodsebyen, få parkert den, kjøre ned på butikken, så kan vi hente Klasen, og så rett og slett bare, ja, vi kjører litt med tralle, hvis vi kommer oss bort. Det er et veldig stort visst akkurat det da. Så vi får bare prøve oss fram, skal vi se her. Å, fryktelig fin lyd i denne lastebilen når den starter altså. Det er du hører at turboen begynner å snurre når den starter, for da får du løkt der i bakgrunnen. Jeg synes dette var faktisk veldig bra tillaget mod altså. Det var liksom, ja, lyden og alt. Det var ganske kult. Også Scania, det er jo alltid tøft da. Jeg tror det er ingen som har noe veldig mye å utsette på Scania. Altså det er mange som sier, åh, Scania, bæsj. Men det er jo ikke det. Scania er faktisk en veldig respektabel lastebil. Som på alle måter er kjempebra. Så jeg mener at Scania-lastebilene, det er det er topp saker. Skal vi se, den Jodsebyen, ja, den står inne borte der. Men det er ikke gjennomtenkt nå, det tror jeg skal få skikkelig problemer. Det er det her. Rett og slett dette her. Skal vi se. Nå var det den der, vet du, som hengte seg fast. Det er så tåpelig trångt der, også denne skogen. Den er jo blitt slitsom, altså. Så hadde jeg kunnet gjort noe med det, så hadde jeg kommet til å redigert bort alt som er til buskot som står i hekkanten. På grunn til det at de lager rett og slett bedre problem for oss. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skal ha prøvd dette her, og jeg skal ikke gi meg før jeg har fått gjennomført prøvd alt da. Så skal vi sette oss fast alt nå, er det det som er dealen her eller? Det ser jagge meg ut som at det er det som har tenkt seg til å skje her. Jeg skal ta oss og se hva som foregår her. Sånn. Da har vi i hvert fall fått den opp da. Så får vi bare se hvordan dette her bærer vegen. Jeg beklager den der Scanian, han bråker en del altså. Men jeg håper det at han ikke bråker så mye at de kan ikke høre hva jeg sier. Nå har jeg jo fått ordnet headsetet mitt, slik at det er veldig høy og klar lyd. For jeg fikk en del tilbakemeldinger litt i periode på at lyden min var veldig låg. Altså det var ikke mange, men det var enkelte som sa det at lyden var omtrent ikke til stede hverandre enkelte ganger. Så da har jeg prøvd å ta følge for det. Og prøvde å få lyden til å bli relativt høy. Nå har jeg hørt på et par episoder selv. Og det er et tema et par ganger jeg tenker, du verden, høy det jeg prater. Men det er jo noen har dårligere lyd enn andre, og de som har god lyd, de får da bare skru ned lyd. Så enkelt er det. Men dette ser jo faktisk ut til å gå veldig mye bedre enn jeg hadde regnet med. Men nå jinxa jeg sikkert dette her. Og så skjer det et eller annet. Det skal alltid svare slik at det plutselig, så nei, det skulle ikke gå så bra, eller. Men det jeg gjør nå da, at nå passer jeg meg før busskutten. Det er jo det jeg ser på som et stort problem. Busko og skilt.
veggskilt som står på kanten, fordi at det kan plutselig nappe tak i skjæret på Jodsebyen. Og jeg sitter faktisk og styrer med ratt, altså. Jeg sitter ikke og styrer med tastatur, selv om det ser slik ut, fordi at det er veldig vinglete nå. Men det er bare jeg som driver og prøver å svinge unna og alt her, for å få unngå mest mulig klabb og babb. Jeg kan tenke meg en plass som kommer til å slite, og der kommer til å slite noe intenst. Det er når vi skal inn hovedvegen opp til gården, det er helt 110% sikker på at kommer til å gå skikkelig galt. Og så er jeg litt usikker på hva som kommer til å skje rett frem her. Men det vi skal gjøre med en gang, før vi begir oss ut på den prøvingen. Nå er det ikke så nøye. Det er ikke noe vegarbeid lenger, så om det ikke er trafikk, det gjør ingenting. Så skal vi prøve nå da, og se om jeg kan få komme meg rundt kanten her. For kommer jeg meg rundt her, så er jeg nesten 1010% sikker på at jeg skal klare den inn mot hovedgården, den vegen opp gjennom der. Men da må dette her gå smertefritt, noe som jeg tror det neppe gjør, men vi skal prøve. Ja, ja. Jeg har sett verre forsøk fra meg selv. Men det, han var kul da, hæ? Det var litt tøft med den der Scaniaen, også ha traktor og maskintralle. Det var faktisk veldig tøft. Også lyden, at jeg har fått den Vabis-lyden så voldsomt bra. Det er jo faktisk ganske utrolig, fordi at jeg vet at Vabis-lyden, den er ikke lett å kopiere, altså. Men etter slik så det høres ut, så, for meg, så høres det ut som at jeg har lagt inn ekte lastebil-lyd. Det høres nesten slik ut. Skal vi se her, da. Dette her vil ikke gå. Jeg vil komme til å sette meg fast modugelig her. Hvordan var det klart å komme meg inn med traktor? Ja, da hadde jeg jo selvsagt på juledolly. Men hvis dette viser seg til å bli helt clean, totalt umuligt, så får vi bare ta oss og lesse til, og så får vi bare kjøre opp. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ahaha, vi har kommet igjennom. Men jeg tror vi nøyer oss med å hente Jodsebein i bakpå her i dag. Klasen den tror vi henter på jul, altså. For det, altså, det er jo moro dette her. Det er det. Men, ja. Vi bruker ikke før mye tid på dette, for jeg tror dette går lang tid, skal vi se. Vi har allerede brukt halve episoder bare på å komme oss hit. Så dette her er ikke noe tidsgivende arbeid, altså. Sånn, skal vi se her da. Nå skal vi se om vi får den Vabis-lyden. Han er ganske rå når han kommer litt opp i fart. Nei, jeg klarer ikke nå å rette farten. Ja, ja. Han var da litt fresh lyden. Sånn, skal vi se. Da har vi kommet oss hit i hvert fall. Skal vi bare få folda ned, og da blir det som jeg sa, altså, vi henter klasen på hjul. Mørker ikke driver oss og kjører oss fast opp til flere ganger, for det er det som sanningen blir, at vi kjente å gjøre, vi kjente å sette oss fast opp til flere ganger. Men vi har da hentet hvertfall utstyr da, på maskintrallet, så vi har da gjort det. Og det er jo ikke bare verste fra min side. Jeg har jo aldri egentlig vært så veldig flink til å bruke maskintraller. Jeg har som regel bindt meg til dette at jeg har hjulkjørt utstyr og egentlig over lengre avstander. Så jeg skal bli flinkere på dette der med å utnytte den biten med at vi kan bruke maskintraller. Så det skal vi bli flinkere på serien fremover. Konsentrere meg, så vi ikke denger inn i. Det gikk bra, det. Så det vi gjør nå, når vi har hentet klassen, fått opp den, så bare tek meg et lite overblikk. Jeg bare ser at det er noe vi ikke har glemt. Og så er vi vel egentlig ferdige med episoder for i dag, og da er det at det er morgendagen da. Og da er det juleeftan. Og det er virkelig, som sagt, det gleder jeg meg til. Så jeg skal bare komme meg ned til klassen, og så se oss med om et sekund. Her sto luringen og ventet. Da er det bare å ta med oss opp. Nå er det da faktisk siste turen med take med traktor. Det er nå. I morgen, så da er det ingen
form for kjøring i det hele taket. Da er det bare å komme inn i spillet, og så er det å prate litt og gå litt rundt, og egentlig bare ja, slappe til og kose oss. Så den episoden, den blir... jeg sier ikke at den blir et kvarter lang. Og det er egentlig helt innenfor meg, fordi at i morgen da er det jo som sagt juleeften, og folk har jo andre ting å finne på kvelden enn å sitte og se og høre på meg ute i det lange og det breie. Så om den ikke blir fullt et kvarter, så er det ingen fare. Og etter nå, etter 24. desember episoda, da er vi tilbake satt helt til normalen. Da er det en episode per dag, unntatt onsdag. Da er det jo selvsagt Big Bud onsdag. Han skal gå frem til episode 20. Når vi bikker episode 20 med den, da er vi ferdige. Da skal jeg ta for meg Platinum Edition. Så da skal vi se hva slags onsdag det blir. Jeg har ikke helt bestemt meg for noe serienavn der enda, fordi at jeg vil ha sett litt på oppsett og så videre og videre før jeg har tatt noe endelig avrørelse på navnet og slik akkurat der da. Det tror jeg kanskje de kan vil sette pris på meg, i stedet for at jeg skal prøve å stresse gjennom noe som egentlig blir veldig dumt. Det får holde at han finner på litt andre dumme ting etter blant. Skal vi se her. Bort med rattet. Da har jeg det siste gang på julekalenderen at vi har brøyta snø. Vi har fått oss mye utstyr da. Det er mye vi har selt og mye vi har byttet ut og slike ting, men den som har forundret meg mest, det er denne her altså. Denne her synes jeg var positiv på alle måter. Fryktelig god mod. Så denne her kommer til å se i serien min fremover. Han skal ikke overbrukes, men vi kommer til å se den. Så det vi kan gjøre nå, nå kan vi ta oss og rusle over til huset vårt bort der. Ja, det vi har glemt. Vi har noe fryktelig med egg i ryggsekken vår, så anti på slutten til episoden nå, eller så blir det på slutten til mørkedagens episode, før vi avrunder her, så selger vi egga våre. Bare ser om vi kommer for, bare for moro. For jeg har plukket alt av egg da, så jeg har alle egga jeg har lagt, de ligger bak i ryggsekken. Her vet du, er det begynt. Jeg synes denne innkjøringen har vært veldig fin. Altså det har vært litt klabb og babb med disse her stråbuntene våre, men det har vært fint nok. Lastebilen, det gjorde jo egentlig en god del det med. Helt egentlig så hadde jeg lyst til å funne litt mer pynt å ha til, men jeg fant ikke noe slik i farten som gikk an til å sette opp. Og så er det, altså det er jo bare, vi skal ikke overpynte, selv om vi egentlig har vært på god tur til å klare å få til det nå, og overpynte skikkelig. Så jeg har da klart å beholde roa litt rann da. Det har ikke vært det helt Texas. Og det har vært noen nye bunter rundt omkring huset. Dette huset der er skikkelig brandfelle borte. Massin vår. Den står da her. Jeg tenkte da at i mørgo så skal han få lov til å stå og lyse litt. Da skal han få stå slik. Juletreet vårt, det ble jo fint. Dette huset der ble jo helt greit, og dette lysthuset her ble jo fint. Det skulle kunne ha gått an til å få ordnet noe som hadde brønnet oppi deg, slik at det ble litt blaffere lys, det hadde vært fint. Og litt lys inni deg med, det hadde vært egentlig stas, altså. Gatelykt ditt med å sette opp har jo vært veldig bra. Egentlig alt vi har gjort har vært veldig, veldig bra. Jeg er fornøyd. Det ble noe helt annet enn jeg hadde sett før meg. Det ble mye, mye bedre, og jeg har fått veldig, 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 veldig mye gode tilbakemeldinger på alt, så jeg er så fornøyd så det går an til å bli egentlig med julekalenderen, og det er jo kun på grunn til dikken at jeg er så fornøyd. Det er jo du som har sett på, det er du som har kommet med ideer, og det er dikken som har vært skikkelig godt samhold under den julekalenderinnspillingen her. Så dette er bare topp, og nå ser jeg det på værmeldingen at det ser jagge meg ut som jeg får snø på juleeften, og det er trivelig. Men nå skal ikke jeg bruke opp mer, nå er det mørgodagen som er den siste biten. Jeg vil bare minne dere på, huks på giveawayen som starter den 25. desember. Den gaming-PC-en.
Jeg tek regla av verket en gang til. Du må være abonnent i kanalen. Ring til Bjølla for å få opp siste film som kommer. Være aktiv, altså kommentere, dele filmer og slike ting. Kommenterer du og deler filmmaten, så har du kommet veldig langt. Dette har du jo sagt opp til flere ganger. Så det skal bli morosant. Så å se hvordan alt har eskalert med den giveawayen. Og vi har nådd 1500 følgere. Det er da jeg skal gi den bort. Denne her skal bli gitt bort på en litt spesiell måte med, så jeg håper å kunne treffe personen som får den, og kunne ta et bilde av personen som har fått den PC-en. Så da får du en signert PC av meg, og ikke nok med det, men du kan få da faktisk møte meg. Og da kan vi avsette såpass med tid at jeg har tid til å prate litt med deg før jeg reiser hjem. Men det blir ikke å kjøre til Nord-Norge, altså. Så det. Nei, men da sier vi noe slik. Vi ser oss i morgen på selveste juleaften, så nå får dere ikke sitte oppe for lenge, og så må dere ikke smugtitte på pakkeuten som ligger under juletreet. Så frem til neste gang, sier takk for i dag, og så ser vi oss med da.